Åh, endelig. Åh, som jeg har lengtet til dette. Jeg er en trollmann på en skole. Vel, jeg prøver å bli en trollmann i hvert fall, så jeg går på skole til å bli, trene meg opp til å bli trollmann. Men karakteren min har ikke vært det beste i det siste, så jeg har hørt i rykter om at i kjelleren i skolen her, så er det en magisk bok. En bok av galskap. Det må være sinnssykt gode, magiske oppskrifter som er oppi her. Jeg gleder meg til å... Det blir skikkelig flink. Jeg blir jo advart om å ikke åpne her, for det er farlig liksom. Det er bare for å holdes unna kunnskapen, er det ikke vel? Ok. Åh, jeg er så spent. Hello. Da er skaden skjedd. Men jeg var heldigvis ikke alene nede i kjelleren her. Jeg hadde med meg alle mine skolekamerater som også sliter med å stå til eksamen i morgen. Ok, hvordan gjør vi dette her? Vi må samarbeide. Samarbeide om å sende disse skapningene tilbake inn i boka. For det boka har nettopp sluppet løs en høy med skapninger, en etter en. Og de sender forbannelser ned på oss. Og vi må stoppe forbannelsene for å stoppe skapningene. Men det viktigste er, de første skapningene er ikke fullt så farlige. Det er den siste i boka vi må stoppe. Hvis vi ikke klarer å stoppe den siste, så er det game over. Men hvis vi klarer å stoppe den siste, så vinner vi spillet. Woho! Og det er utfordringer. Utfordringer er vanskelig, rett og slett. Det er veldig mye å tenke på. Spillet er basically et puslespill. Et ganske komplekst puslespill med veldig mange biter. Men på din tur, så kan du bruke alle kort du har på hånd, som regel 6. Og du kan aktivere dine spells, du kan gjøre en forbannelse, du kan kurere en galskap, du kan fjerne med galskap, eller du kan oppgradere element. Det er liksom det du har å gjøre, men disse magiene som du har, de aktiverer da spesielle egenskaper. For eksempel, Combustion, den lar deg da kitte deg med et kort på hånd for å legge det ut av spillet. Growth lar deg trekke et kort, så hvis du mangler en farge eller noe på hånd, så er det viktig. Ice, la dem legge ned et kort i support, og det er en veldig viktig ting av spillet. Når du legger ned kort i support, da gir du støtte til andre spillere. Så andre spillere kan nå bruke ditt elementkort på sin tur. Så det er fryktelig nyttig å ha Ice. Og Telepathy, også en fryktelig nyttig egenskap å ha. Du gir en annen spiller en action på sin tur. Og spillet kommer da en sånn her aktiv spillemarkør, som er veldig nyttig å bruke av det. For det er så mye involvering av alle spillere på det spillet her. Det er min tur, og så gir jeg du noen actions, og så gir jeg kanskje noen han actions. Altså, vi bruker så mye tid frem og tilbake og snakker i kort og sånt nå, og det er det som gjør spillet litt kult da. Det er alle involvert i den hver tid, og det er såpass at du ikke vet hvem sin tur det er, for det er alle gjør noe hele tiden, og det er fantastisk. Men ok, her er det brettet. Det er ikke så veldig stort, men her er boka. Boka består av masse løse ark. Så blar du om for å se hvilket monster det er. Og her er en sånn rundeteller. Hver runde består av 5 sånne turer. Og dette er curses som blir aktivert. Men vi begynner med å åpne boka. På lenge det sier litt, så kan du se. Ta-da! Da har vi et monster her, som er ganske tilfeldig. Det er 5 tilfeldige monster i spillet. Det er startmonstre. Og så er det mange flere forskjellige midtmonstre. Og så er det en sluttside som alltid er lik. Men monster sier da, hver spiller må hive et kort. Ok, det er ikke det verste som kan skje, men i senere spill så kan det være ille nok. I tillegg så kommer det en blå, grønn og hvit curse. Og de havner da sånn her. Blå, grønn og hvit. Nå spiller vi på medium difficulty da, så akkurat nå så er det kun dette som skjer. Hvis vi spiller vanskelig, så kan du legge til sånne her wilds, som ikke er så veldig bra. Men hver tur så vil denne gå videre og aktivere disse forbannelsene. Disse to, den og den. Og det er som regel ikke bra. Særlig hvis det handler om madness. Men uansett, før den har gått rundt, så må vi klare å tømme alle curses her, selv om de er aktivert eller ikke. Hvis vi ikke klarer det, hvis det er bare en igjen, så feiler vi, og da kommer den dårlige effekten på kortet her. Men hvis vi klarer å fjerne alle sammen, så får vi den gode effekten, og det hjelper oss til neste tur. I tillegg, hvis denne bunken her med galskap eller madness-kort går tom, og vi trenger flere, så er det game over da. Så da har vi gått alt for langt, vi er alt for gale, det blir for mye på en gang. Ja, du tar tegninger, det går ikke bra. Så vi må da bruke våre elementkort, vi må snakke sammen, vi må aktivere magi, og vi må aktivere curses, eller legge curses, og kanskje frivillig velge å la de gå. Og masse ting du må velge. Men det er jo masse valg også, heldigvis.
For det første så kan vi se hvilke curses som kommer på neste side. Vi kan forberede oss litt på hva som kommer. Og det trenger å ha fire blå, fire grønne og fire hvite for å ta disse hver for seg. Og det ganske mye i og med at vi begynner med mange sånn ener kort på hånd. Du har seks kort på hånd, kan gjøre matten selv. Det ikke stor sjans for å ha fire alene. Så du må samarbeide med å spille ned support. Jeg satt der med dekkbildet i spillet. Og det da sant, for det, du har der eget kort på hånd. Du har egen bunke med kort. Etter hvert som du kjøper kort, altså oppgrader kort, så får du de i din egen kastebunke. Og kort du bruker også, går også i din egen kastebunke. Når du trenger nye kort, så trekker du fra din egen trekkbunke. Når trekkbunken er tom, så tar du din kastebunke, stokker den, og du har en ny trekkbunke som gjerne sterkere. Men! Madness! Madness-kortene gjør deg ikke sterkere. For hver gang du må stokke kortene dine, så må du legge til en madness-kort i kastebunka di. Så det blir alltid stokket inn et nytt hver gang du går gjennom bunka. Så du har ikke lyst til å bare skynde deg gjennom bunka for å få kortene på nytt igjen, for da får du alltid sånne kort på hånd. Det vil du ikke ha, fordi kortene som er madness-kort, de er bare i veien. Du kan ikke bruke det til noen ting. Av og til så har du en spell eller noe som gjør at du kan bruke disse, men som regel så kommer de tilbake igjen på hånden. Men spells er sinnssykt viktige i det spillet her, og du bør ikke undervurdere å bruke de, men heller ikke sløse alt mye tid på å få tak i spells bare for de. I hvert spill så vil alle disse magiene her være forskjellige. Det finnes tre kort av nivå 1, som du ser her, og du velger satt tilfeldig et kort fra nivå 1, et kort fra nivå 2 og et kort fra nivå 3. Og det er tre hver, som sagt. I hver type klasse da, skole. Så dette her vil alltid være forskjellig fra spill til spill, og du vet ikke hva som befinner seg under dette kortet her. Disse kortene er veldig gode å ha. De lar deg aktivere egenskaper som ikke er mulig ellers å spille. For eksempel å la en annen spiller gjøre noe som er veldig kult det her og da, eller du kan slette et sånt kort fra spill, eller du kan bruke sånt kort faktisk til noe nyttig, bare med å diskarde det for denne gangen, eller andre ting. Altså, det er fryktelig gode ting å ha, men de koster en del å kjøpe dette her. Og kanskje vil du bruke elementene på å kjøpe dette, eller kurere en curse, eller oppgradere elementene dine noe sterkere. Det er liksom, når skal du gjøre det valget? Det er hele tiden interessant i spillet her, og du må prioritere hva som du føler er viktig for deg. Du har mest kontroll på din egen dekk. Det vil si at det er du som gjør det siste valget på din tur. Det er litt vanskelig for en alpha player her å ta over på det, for han har ikke kontroll på hva alle har på hånden. Du skal ikke spille med åpne kort. Du kan snakke om hva du har på hånden selvfølgelig, men det skal ikke være åpent. Så det er ingen en person som kan ta full kontroll på det og finne ut nøyaktig hva som er den beste løsningen, for det er ingen som vet den beste løsningen. Du vet ikke hvilken monster som kommer senere. Men bruke spells, det er nøkkel i hvert fall. Å oppgradere elementene er en nøkkel, men også å bli kvitt for balansene er en nøkkel. Altså, det er masse nøkler her til å klare å spille, men hvordan skal du gjøre det? Og det er det som gjør spillet interessant. Når vi har kommet til siste monsteret, så ser det sånn ut. Du har fem curses mot deg. Og det er alltid sånn. Du vil alltid være fem curses mot deg i siste bossen. Og det er liksom det samme spillet her. Samme hvor bra du har gjort det frem til nå, så vil det alltid være den samme slutten. Det er nå det gjelder. Det er nå du må få vekk alle fem curses. Hvis ikke, så er det game over. Hvis det bare er én igjen, så er det game over. Så i tillegg, hver gang denne boka her går videre, så aktiveres curses. Og hvis den blir aktivert, så blir det som regel noe ille. Og hvis det er til at den blir aktivert, så skjer det mer og sånt. Så her må folk begynne å planlegge. Hva er verst? Er den verst eller den verst? Ok, jeg kan ta den, men jeg kan også ta den. Hva er verst for noe? Ok, den vil vi ikke ha. Ok, vi tar vekk den. For denne, å fjerne et skott på hånd, det er ikke så ille som å få et medlemskott på hånd. Vi har bare få igjen her. Masse diskutere, og det er alltid like spennende på slutten, for det. Siden det alltid er fem curses på siste runde, så er det alltid like spennende. Så det er her det får vi vite at har det gjort det riktig frem til nå, har det klart å optimalisere spells, optimalisere din egen kortstokk, har du klart å gjøre det riktige frem til nå, det vil du finne ut av først nå, og det er alltid spennende. Særlig når jeg kommer dit på runde fem, er det noe vi kan gjøre for å fjerne den siste cursen vi har her, eller to siste curses, og da begynner vi til, ok, jeg har den spellen, jeg har den spellen, hvis jeg gir deg en action, så kan du gjøre det, og så, åja, du kan ikke det, ok, ok, ja, det var en god idé, ok, gjør sånn, det er så gøy, det er fantastisk gøy spill. Samtidig da, det er liksom det, siste boka her er alltid like spennende, så hvorfor, det virker litt sånn, kanskje vil være litt rart å spille så langt, og så vite at det betyr ikke noe hva du gjør de første bøkene, for du vil alltid møte siste monster likevel. Men jo, det er jo det. Det er når du får vite om du har gjort det riktige. Og jeg føler ikke at det er et minus i spillet, rett og slett.
Jeg synes hver side spennende, men når du kommer hit, så liksom, oi, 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 nå gjelder det, nå gjelder det virkelig. Jeg synes spillet kjempegøy å spille. Jeg har spilt det mange, mange ganger, og kortene begynner å bli slitt. Jeg må slive de straks, hvis ikke så, ja, jeg vet ikke, kanskje det blir helt ødelagt. Men The Big Book of Madness, det et kjempeflott samarbeidsspill, men hvis ikke du liker sånn puslespillelement med masse informasjon, så det kanskje ikke for deg. Men hvis du liker å bli overveldet med valg og muligheter og prøve å tenke sammen med andre spillere, så vil du like spillet her veldig godt. Det virkelig mye å tenke på. Og det såpass enkelt også. Du har en veldig fin følelse av deckbuilding og veldig fin følelse av stress med den munka her. Og hvert spill vil føle annerledes. Men spillet veldig forskjellig med to spillere og fem spillere som du støtter. Jo flere spillere du jo vanskeligere det. Det så enkelt som det. Med to spillere så har du veldig god kontroll på hva du gjør. Du har veldig god kontroll på din egen deck. Du får opprettet den veldig fort. Og det lett å vite hva den andre spilleren har på hånden, så du kan planlegge ganske greit. Med fem spillere så mister du alt det der. Du må, altså alle oppgraderingene som skjer, det spes ut over fem spillere, så det ikke en spiller alene som har elementene, så du må tenke helt annerledes med fem spillere. Og dermed mye vanskeligere også, i og med at du ikke har kontroll på noen ting. Du må bare stole på at folk har det de trenger på riktig tid. Så på den måten, så, jeg synes ikke spillet funker med fem på den måten, hvis ikke du har lyst på en veldig stor utfordring. Og det tar selvfølgelig mye lengre tid med fem spillere enn med to. Men tre spillere og fire spillere funker veldig bra. Jeg liker det godt med tre. Da har du en fin flyt på spillet, og det ikke så fordeling av kort i bunkene til folk. Men The Big Book of Madness, det en absolutt anbefaling fra min side. Ok, takk for at du så på. Hvis du liker det jeg gjør, og har lyst til å komme med innspill på hvilket spill jeg skal anmelde neste gang, så stikk innom min Patreon-konto, og så kan du se ut hvordan du kan bidra til å hjelpe til. Ok, takk for at du så på. Vi snakkes.